Ikke kort da. Kuskura, kuskura. Ure. Tez kıtım ure. Tez kıtım. Ha mana. Ure ure. Akın kaç. Sean, kom igjen! Slå han til kroppen! Taperer du sånn med kamp på det? Nei, andre. 10 sekunder. Kom igjen, Hikmat! Ure, ure, ure. Ure. Ha, yaraysa. Jeg har fortsatt blod på minnet etter mange år, så det er kjipt å kappe. Yaraysa. Udah bisa gak? Ya mana? Kom igjen! Ya reise. Hold det løs. Ja mana? Kom igjen! Slå han til kroppen nå! Kom igjen. Hikmat, opp med garden, opp med garden! Hikmat! Skal vi til nøytralt øre? Kontinent nøytralt øre. Eller, ja, da tar vi til mot ja, fine. Litt sterk. Legg på 10 sekunder. Ja, så hvis du kan det. Ya reise Hikmet. Yes. Boks. Boks, takk. Kom igjen! Hikmat, gå til siden også! Slå Hikmat! Gentrepke çıkı. He mana? Stopp! Begge to. Løsningslag. Inn på boksing. Ok. Løsningslag. Boks. Kom igjen, Hikmat! Slå han! Yappa yappa. Stopp. Veldig bra jobba, egentlig. Hikmet. Hvor sitter han der midt igjennom? Nei, det er tvilling. Er det smulig?
Fransız dedim mi? Hikmet ügengini ko'rsat. Yaxshi. Tillbaka till björnen. Bra. Damsan yetiştin bo'lmaydi. Yaxshi o'yinda bo'lgan. Ha, mana. Kom igen Ekmat! Ekmat kom igen! Yaxshi Hikmat. Håll dig lös. Ura. Qo'sqon qo'lda. Till sidan! Qo'sqon qo'yda. Kom igen Ekmat! Yuzim qo'g'da urganda. Yaxshi.